God morning, everybody! God morgen! Klokken er nå halv ett. Jeg og Henning har akkurat spist frokost, og ja, han er på donen også. Skjønner, han skal brainstorme fordi han skal ha en monolog-audition i dag. So I'm just in my bed alone, listening to some Metroid Zero. Hei, Are. Kan se på Hannibal. Og jeg skal spise sjokolade. Hvilken dag er det? 16? Hva er det som er 17 da? Hva du tror? Da var den i går, jeg har spist den allerede. Det blir glemt jeg. Tenk om det ikke er noe, eller? Oi, hva er det her? It's a fucking star, y'all. Nå sitter jeg på trikken. Jeg er så alene på trikken. Og jeg har ikke vært hos Anna, så hos en natt. Jeg vet ikke om hun sa god morgen når hun bloggmeste, men i hvert fall, god morgen, folkens. Håper dere liker å se bloggmestene. I dag er det 16. desember, tror jeg. I dag er det 16. desember. Så det jeg hadde på å si var at jeg skulle på en audition til en greie. Men jeg har vært ferdig på den, og kommet meg til Oslo, for jeg skal nå møte Markus, for vi skal dra og se på Book of Mormon sammen, som er en teaterforestilling her i Oslo. Men jeg glemmer meg veldig til. Jeg skal møte han om et par minutter, men her på Jernbanetorget så står det noe helt sinnssykt som jeg er nødt til å vise dere. Oh yeah. Så ja, Cola-bilen er i Oslo, men enda vittere enn det. Hei, Markus. Dere har møtt Markus før, har ikke det? Jo, Trondheimpark. Trondheimpark-vloggen. Og i dag så skal vi på Mormon. Book of Mormon. Jeg, før du faktisk stemte til meg, så hadde jeg sett en video fra en av en stykke av forestillingen. Da. Det er en sang, en sånn sang. Det ser veldig bra ut. Dyrtattis. Jeg gleder meg veldig mye. Jeg gleder meg sykt det. Nå er vi Karl Johan. Vi skal møte en kompis av han. Er det inn på Nationalteatret vi skal? Nei. Ok, det er vi ser på Norsk Teatret. Ja. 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 They say Santa ain't coming around. Trust me, I'm waiting up for you. Coming down my chimney on Christmas Day. We'll be side by side to see. Ok, så det enda er ikke ferdig. Det er noe pause på sånn, hvor lenge var det? Var det halvtime? 20 minutter. 20 minutter? Ok, det er dritbra sånn rent. Altså, det er egentlig ikke lov å filme der inne, så jeg kan liksom ikke filme så mye, men dere skjønner meg, jeg må filme det uansett. Men nå skal vi ta og finne oss noen pølser, for jeg har ikke spist siden klokken 11 dager. Så var det en damme her bitch-bukka meg, altså. Nei, det er så sulten. Så, da var det dritbra, så langt. Nei, det er veldig bra, så langt. Jeg gleder meg til å se resten. Nå skal jeg og gutta skal få oss på mat. Jeg har alltid vært flink, og gjort som jeg ble bedt. Så hva skjedde? Jeg har lest og studert og gjort allting rett. Så hva skjedde? Jeg gleder meg jo til å reise, misjonere og vise folk vekk.
jeg kommet meg til Drammen igjen. Jeg har vært hjemme en times tid. Chillet, spilt fint. Jeg åpnet et par sånne der 50k-pakker, men jeg fikk ingenting, så da var 180 kroner bortkastet. Jeg har ikke fokus. Der ja. Ja, men i hvert fall nå skal jeg ta bussen som kommer der nå til Simen for å sove hos han og henge med han litt for i kveld. Jeg måtte løpe litt. Kondisen er ikke bra. Og så, enkelt var det. Nå er jeg Simen. Moren til Simen har kjøpt med Mountain Dew-brød fra Sverige. Tror de jeg er glad, eller? Hei, Simen! Ja da. Så nå sitter jeg her og koser oss. Jeg har sanne Mountain Dew så mye. Den er ikke så kald akkurat nå, men jeg har en tidligere kjøleskapet. Uansett, det har vært en lang, lang dag. Jeg vet hvor lang den bloggen her har blitt. Jeg tror ikke den har blitt så lang, men samme av det. Kvalitet frem på kvalitet. Uansett. Vær snill, like videoen, folkens, hvis du liker dem. De gir meg mye motivasjon og støtte. Kommenter også hvis du har noe på hjertet. Om du har lyst til å si hva du hadde på brødskiva i dag til frokost, eller om du så... Det er veldig mye her da. Jeg gjør det. Uansett. Vi ses igjen i overmorgen. Takk for nå. Hei, hei.